Thank you. Men da begynner vi, så vi får starte. Men altså, poenget er at det er en del unntak, og de unntakene kan best håndtere et menneske. Men du trenger ikke nødvendigvis å møte opp personlig, du trenger ikke ringe, men chatting er veldig smart. For chatting er en del av den kommunikasjonen du har valgt internett, du gjør det meste selv, og så har du et problem, og så åpner du en chatkanal. Og den må være åpen nesten døgnet rundt, egentlig, for å være vellykket. Hva er fordelen med chat? Jo, du må skrive ditt spørsmål. Hvis du ringer og sier, jo, jeg hadde et problem her med det var denne kontoen min, sant? Og da tar det evigheter. Men når du må formulere spørsmålet, så hun i andre enden vil da få ditt spørsmål, men vite alt om din konto. Hun kan se på hva du har gjort, hun kan se at du har nå forsøkt å betale en regning, men at du opererer med feil kontonummer. Så kan du svare, nei, du er kontonummer til Isakraft, det er sånn og sånn, kan du si, sant? Så, og så en ting til, de sier at disse her som er erfarne, de kan håndtere mange chattekanaler samtidig. 5-6 samtidig. Fordi at det er jo snakk, på telefonen kan du bare håndtere en. Du kan vente litt, og så ta den andre, men det går ikke an. Men på chat kan du gi et svar, og så kan kunden fordøye det svaret og skrive sitt neste spørsmål, så kan du håndtere andre. I tillegg så mener jeg at jeg er helt sikker på at veldig mange av de som stiller spørsmål på chat, stiller det samme spørsmålet. Så det jeg ville gjort, ville vært la datamaskinen analysere spørsmålet, og datamaskinen kan også analysere hva kunden gjorde nettopp på kontoen sin før spørsmålet kom. Bruk den inputen til å lage et forslag til svar. Så det kommer et forslag til svar, og så kan hun som sitter der trykke send automatisk, eller rediger. For hun innser at datamaskinen har misforstått at det ikke er det her det gjelder, sant? For det kan hende at det finnes sånne rene automatiske løsninger, sant? Og da kan jeg skrive, jeg har problemer med avtalesgiro, fordi jeg sånn og sånn og sånn. Og så får jeg en tilbakemelding om, avtalesgiro kan du opprette på den måten, sant? Men det er ikke det jeg har problemer med, sant? Jeg har problemer med at den ikke fungerer. Så et menneske i den kanalen er veldig god idé, men mennesket kan da, hvis det er standardspørsmål, så kan hun bare trykke send, hvis det ikke kan hun redigere, eller trykke delete. Og komme med et fornuftig svar. Så da kan en person håndtere mange kanaler. Det blir billig. Så helt automatisk løsninger? Nei. Men jeg har jo et telefonselskap som jeg aldri har ringt. Men det er greit å kunne sende mail til de av og til. Så ja, hovedpoenget her er at de selskap som er på nett, de vet at det er en lite minus, altså gjør de alt de kan for å gi deg god tjeneste på nett. Sånn, jeg kjøper jo alt elektronisk utstyr på nett. Og så sier folk, ja, men da har du problemer med servicen. Nei, det er ikke problemer med servicen. For du sender inn denne mobilen som ikke virker i en konvolutt, og du får den tilbake etter en uke. For de gjør alt de kan i andre enden for å gi deg følelse at du har god service, selv om du kjøpte på nett. Så de kompenserer på sin svakhet med å gi deg god service. Vi skal jo gå til selskapet, ja. Hva gjør vi her? Det vi sier til dette forsikringsselskapet er at lagdeling. Lag et godt, enkelt brukergrensesnitt på nett. Gi kundene mulighet til å logge inn, gi dem passord, og så håp at kundene gjør de enkle tingene selv. Og hva er enkle ting? Endre kilometer på bilforsikring. Opprette kasko, si opp kasko. Øke verdien på hytteforsikringen. Sånn. Betale i kvartalsvis i stedet for månedsvis. Det er 1000 sånne små ting. Forsøk å få kundene til å bruke nett. Gi dem gode opplevelser på nett. Det er transaksjoner som går automatisk som vi aldri ser, egentlig. De går i bakgrunnen. På neste nivå så gjør vi en chattekanal. Hvorfor det? Jo, for chat er fleksibel for kunden og billig for oss, som vi nettopp snakket om. På nivå over det, sant? Så hvis du har problem, så trykk her, så får du en chattekanal. Hvis du ikke vil ha det, så et eller annet sted på siden kan du finne en e-post for deres, men vi forsøker å skjule den litt, for vi vil helst ikke at kunden skal sende oss e-post. Og så er det noen kunder som vil ringe oss, og da får vi heller ta imot det, men vi må tilby de andre tjenestene, og vi kan godt hende en sånn internettrabatt. Hvis du ordner forsikringen selv på nettet, får du 5% rabatt. Så du kan forsøke å dytte kundene i den retningen der det er billig for deg.
Det er selvfølgelig en måte kundene, dytte kundene mot internett, det er selvfølgelig dårlig service på telefon. Ha ventetid, dessverre vi har noe stor trafikk. Det kan du si uansett når de ringer midt på natten. Vi dessverre har to trafikk, de vil ta 5 minutter. Det er straffen for du er så dum og ringer oss i stedet på å gjøre det selv på nettet, kan du si. Og så kan du ha personlig oppmøte, men det bør du helst da regulere til sånn siste instans komplekse ting. Jeg har jo sagt til de lokale bankene, det sa jeg allerede på 90-tallet, jeg hadde seminar for banken her, at de ikke kjente sin besøkstid. Den gangen så hadde de lokale bankene internett, akkurat som de rene internettbankene, sånn som Gjensidige Bank, Storbrannbank, Skandiabanken. Men de tok gebyrer. 2 kroner for hver giro, 5 kroner for hver minibankutbetaling, og så videre. Og så sa jeg, dere kan ikke konkurrere. Altså her har du en lokalbank, Sparebank i Møre, eller hva det er. De tok altså gebyrer, lav rente, lav eller null rente på lønnskonto, men de ga personlig service. Kostnaden med det var så stor at de måtte ha de inntektene her for å dekke opp om den. Men ser jeg en sånn kunde, så er jeg ikke interessert i personlig service. Så jeg ser på internettbank. Der er null gebyr. Du har en rente, selv om den er lav. Og høyt servicenivå på nett. Så hvorfor skal jeg bære en bank der jeg må betale for at andre skal kunne gå inn i banken og ta ut penger? Hvilket noe jeg aldri gjør. Jeg vil ikke betale for det. Jeg vil ha fordel av å ha internettbank. Men hvis jeg fikk velge, og det er tilbake til det spørsmålet ditt, så ville jeg mye heller ha konto i Sparebank i Møre. Hvis de ga meg samme betingelser, så sier jeg at de må gi meg de betingelsene der, når jeg er på nett. Og så kan de si, ja da, du kan ha konto i Skandiabanken og Gjensidige Bank, men den dagen du trenger stort boliglån, eller den dagen du skal kjøpe hus i Spania, eller den dagen du er i Roma og har fått frastyrt alle penger, da er det veldig kjekt å ha en konto og kunne få til en lokalbank. Så hvis de gir deg samme fordeler her, og det kommer i tillegg, da har de noe mer å tilby. Mye mer. Jeg ville skifte kontoen på dagen hvis de sa til meg, Kai, du skal få samme betingelser her hos oss. I tillegg kan du få personlig service. Men det regnestykket går ikke opp, selvfølgelig. Det sa de til meg, og det var jeg klar over. Hvem skal betale for det? For før har det vært sånn i de lokale bankene at det er internettkundene som betaler for den personlige servicen. For egentlig, hvis du går inn i en bank, og det vi regner på, og tar ut 1000 kroner, så skulle de bladde opp 900 lapper og si, vær så god. Og sier, men jeg tok ut 1000, ja, men det er gebyr på 100 kroner for å ta ut 1000 kroner. For det er det det koster banken. Det å ha penger i kassen, få transportert pengene, lokale sikkerhetssystemet, den personen sitter bak skranken, det koster 100 kroner. Hvor tar de 100 kroner fra dag siden den som tar ut kontanter slipper å betale? Jo, fra de andre kundene. Lånekunder, internettkunder og så videre. Så det som vi burde gjort, vi har sagt, yes, vi gir deg samme betingelser. Du skal få personlig service, men du må betale for det. Så hvis du skal ha møte med banken for å diskutere et eller annet, hvis du mister pengene i Roma, så ringer du opp til Sparebanken med og sier, hva er her du? Hei, ja, det er du, ja. Ja, du, noen har stjålet lommeboken min, mobilen min og alt. Kan dere sende meg noen penger sammen til en bank i Roma så jeg kan ta ut? Yes, det fikser vi. Og så sa de 500 kroner på jobben. Men jeg er jo sjelig glad. Uten penger så sulter jeg ihjel. 500 kroner er lite betalt for å få en sånn tjeneste. Så det blir gjort. Den modellen blir mye bedre. Selv om det koster penger å snakke med banken. Altså du betaler for å snakke med advokat, betaler for å snakke med legen, betaler for å gå til tannlegen, du skal ikke betale for å gå i banken. Problemet er at blir det her dyrt for meg? Nei. For nesten aldri trenger den tjenesten. Det er stort sett bare hvis jeg trenger tjenesten, så er det greit å ha den. Men normalt vil ikke det koste meg 5 flate øre. Men jeg har valgt den internettbanken i dag. Betaler ingenting for personlig service, men får heller ikke personlig service. Så det som svarer her, lagdeling, og forsøk å dytte kundene mot det som er billig å betjene.
alle kanaler. Jeg så en gang i fjor, jeg var inne på NAV sine sider, stod det, vi får mer enn 5000 telefonsamtaler per dag. Å si noe sånt, jeg ville vært skuffet, altså, jeg ville flau. Sånn. Hver dag kommer det hundrevis av brev du har inn til vårt kommunikasjonssenter. Sånn. Eller hver dag vi er oppe på fjelltoppen og vifter med flaggene for å kommunisere med de på de andre fjelltoppene. Telefon er en gammeldags kommunikasjonsmåte. Det koster klart at NAV ikke får gjort jobben sin når du skal ta imot 5000 telefoner per dag. Det de skulle skrytte av, i fjor fikk vi 5000 telefoner, i år har vi fått antall ned på 1000. Gå til vår internetside og se hvor lett du kan gjøre ting selv. Sånn skal de si, sant? Da skal vi snakke om intelligens. Det har vært diskutert mye. Og det her tar vi med for å se på maskinens begrensninger. Mange spør, er det tegn på intelligens at maskinen kan regne svært fort? Nei, det vil ingen som vil si det. For kalkulatoren kan regne fort også, og den lille kalkulatoren er ikke så veldig intelligent. Men hva man kan spille sjakk på toppnivå? Altså du ser mennesker sitte over et sjakkbrett og grubler flinke, intelligente mennesker, og så kommer datamaskinen og dunker dem i spill. Er da datamaskinen intelligent? Mange mener det. Eller er det intelligens at datamaskinen kan gjøre oppgaver som vil kreve intelligens om vi skulle gjøre dem? Det er et relevant spørsmål. Og da pleier jeg å sammenligne med vikingene. De navigerte. Hvordan navigerte? De fant jo frem. Ok, det var ikke alltid frem dit de skulle. Derfor oppdagte de stadig vekk nytt land, for de var på feile kurser selvfølgelig. Han Børresen hadde en gang en tegning. Han viste hvor vikingene hadde reist ut fra Norge. Og det var i stort sett alle mulige steder de kunne drive til. Så det var en random navigering. Men det er ikke sant, for de fant frem til Grønland og til Island, og de fant tilbake igjen også. Så hadde de aldri kommet tilbake, så kunne man bruke det argumentet, men de fant tilbake. Hva brukte de? De brukte sol, måne og stjerner, mange andre datakilder. De så på bølger, de så på vind, de så på drivende tang. Oi, denne var fersk tang. Det må komme fra et øye i nærheten. Den typen ting brukte de. I dag så kan vi kjøpe en enkel GPS-dings. Det er jo alle telefoner, og de får de ned til noen hundrelapper, som viser nøyaktig hvor det er på jordens overflate. Det interessante er at GPS-en bruker også stjerner, men i stedet for å finne Nordstjernen og Karlsvognen, så sender de opp en satellitt som sier her er jeg, sier hele tiden, sender jeg går et signal, og ser vi bare på tidsforskjellet. Det er rent lyshastighet og avstand. Så vi får et signal for den satellitten, vi vet hvor den er. Og sier vi, oi, det er så langt unna, så for den det er så langt unna, da må vi være her, sant? Vi trenger i hvert fall tre satellitter, litt flere hvis du skal få nøyaktig. Så, helt enkle formler. Formler, ikke intelligens. Så vikingene var åpenbart intelligente som klarte å navigere, uten de tekniske hjelpemidlene. Og når vi løser det problemet i dag, så ser det ikke opp kamera som leter etter drivende tang, eller måker, eller stjerner, eller sol, og sånne ting. Nei, vi lager et formalisert system. Så oppgaven krevde intelligens en gang i tiden. I dag løser vi det rent teknisk uten intelligens med å bygge opp en infrastruktur. Så mennesker tenker, maskinen regner. Sjakk. Ja, ikke alle som spiller sjakk, men det er 8x8 felt. Det er 2x16 brikker, hvite og svarte. Og de kan gjøre helt standardiserte bevegelser. En sånn bonde her kan gå ett frem eller to frem i starten. Man kan slå ting som står til venstre eller høyre. Ikke slå ting rett frem. Du har klart definert i mål. Du skal sette kongen sjakkmatt, og når kongen er sjakkmatt, både du truer med en av dine brikker, for brikkene kan da gå true i de feltene de kan gå i. Og samtidig så kan ikke kongen komme unna. Da er han sjakkmatt. Alle unntak definert. Hva vil spillet ende opp med at det er to konger igjen på brettet? Da er det en uavgjort posisjon, remi-posisjon. Hvorfor det? Jo, fordi at det ikke er mulig å komme videre derfra. Hvis du gjentar trekk tre ganger etter hverandre, så er det også remi.
hvis ikke spillet utvikler seg. Så det er masse regler for det da. Altså, sjakk er formalisert. Veldig begrenset verden på 8x8. Og alt skjer innenfor den verden, og alt som skjer her, er fastlagt i eksakte regler. Problemet er at de 10 i 120 mulige spill, 10 ganget med seg selv 120 ganger, det er mye. Det finnes ikke så mange atomer i universet. Mennesket takler problemet med å bruke teori, erfaring og intuisjon. Magnus Carlsen jobber med sjakkproblemer, og det han gjør når han ser på en situasjon, så vurderer ikke han, det er kanskje 35 mulige trekk, han vurderer om han skal ta det ene eller det andre trekket, for det var to som peker seg ut som mulige trekk i den situasjonen. Og det gjør han med intuisjon. Finner de to trekkene, de ser nøye, satser på erfaring, vite hva som kan skje, og så tar han et trekk. Det datamaskinen gjør, han kverner gjennom alle mulighetene. Og det som gjør at datamaskinen blir gode å spille sjakk i dag, det er ikke det at vi har bedre sjakkprogrammer, men vi har kjappere maskiner. For før så kunne datamaskinen den analyserer alle 35 mulige trekkene. Ok, i neste omgang er det 35 ganger 35 mulige trekk. Og så blir det 35 ganger 35 ganger 35 mulige trekk, så blir det fort mange muligheter. Så han kunne se 2-3 trekk fremover, og da spilte han elendig sjakk. Men i dag så er de 6-7-8-9 trekk fremover, og da spiller de veldig godt sjakk. Så de slår, alle oss ville vi slå trener med, og de slår også noen av toppspillerne. Så i de første maskinene forsøkte de å dytte inn sjakkkunnskap, erfaring fra sjakkspillerne, det virket ikke. For du kunne lure dem, du sa, åja, den her tror nå at jeg er ferdig med å gjøre en sånn åpning, og kommer med et sånt forsvar, så lurer du han til å gjøre noe annet. Så gode sjakkspillere lærte hva de skulle lure sjakkmaskinen. Men i dag bruker de rå regnekraft, mange spesialprosessorer pøser gjennom masse, masse muligheter, helt ukritisk, og så finner de noen gode trekk. Så du kan slå de fleste mennesker, men det er jo det samme, sant, om vi skulle konkurrere med motorsykkel i 100 meter hekk eller 100 meter løp. Og vi får tillater ikke motorsykkelet inn på banen i OL. Men i videre så ville de slått alle sammen hvis de fikk lov å bruke motorsykkel. Så maskinen gjør jobben på en måte, mennesker gjør jobben på en annen måte. Det er ikke sammenlignbart i det hele tatt. Hvis du er god i Sudoku, så vil folk vanligvis regne med at du er intelligent. Men det her løser vi enkelt, og det tenkte jeg å lage til programmet en gang i tiden. Jeg skrev et innlegg om sånn brute force i Dagens Næringsliv. Og da laget jeg det bare å komme med bare på gøy. Og de som tar IB151, de kan jo følge godt med. Skal vi se, Olsen. For det vi skal inn og møte programmet her en gang i tiden i det kurset også. Det er altså et sudoku-spill. Vi kan hente frem en oppgave de har plukket fra Dagens Næringsliv. Ta middels først. Hent. Og hva er ideen for de som ikke kan det her? Jo, ideen er at her skal du fylle ut med tall. Det kan ikke være tall som er denne raden her. Så det kan ikke være 4, 6, 1 eller 8. Det kan ikke være tall som er den kolonnen her. Så det kan ikke være 1, 8, 9. Og ikke tall som finnes i denne boksen her. Vi kan taste inn 5. Det er så usikker på. Og så kan vi få sette rundt med hele, sant? Og så kan vi peke på noe annet her. Det kan kanskje være, det ikke kan være 3, det kan ikke være 1. Kan det være 2, kanskje 2? Ja. Og så setter vi sånn, og så har det vært oppdraget. Det kan ikke være 2 likevel, for da må vi ha 2 en annen sted. Så her kan vi gjøre, bruke masse tid på det, men i stedet for så kan vi spare masse tid. Vi trykker der.
Og nå har vi en løsning. Ja da, han valgte 5, 2, 4, vent litt, ups. Står det ingen løsning? Åja, men jeg vet ikke hvorfor det. Hvorfor er det ingen løsning der? Fordi at jeg hadde begynt å fylle ut. Yes, jeg kan hente den på nytt igjen, sikkert ikke. Jeg hadde fylt ut 5-2. Det var ingen løsning med 5-2, altså. Da fant han en løsning. 5-9 var nok en riktig løsning. Så 5-2 fantes ingen løsning. Vi kan ta den tøffe som Dagens Næringsliv kaller hjerterå. Så det tok litt lenge tid. Da har vi funnet en løsning der. Hvis vi ser på programmet. Så er det ikke så veldig mye kode. Et lite fiseprogram. Dette tar både pynten og selve koden. Selve programkoden ligger her. Det er den der. Prøv alle mulige tall, sjekker rundt. Skitenkelt program. Altså, det er ikke enkelt program å lage, det skal jeg ikke si. Men det er i hvert fall ikke noe stort program, og det tok bare en times tid å lage det. Og den sudokuen, den bruker da brute force, rå regnekraft, pøser gjennom alle mulighetene. Så om et menneske krever en viss grad intelligens for å løse det, så bruker maskinen kun regning. Den så vi på. Tok et par timer, så jeg hadde sikkert mer ærlig enn en time. Ok, vi skal se litt på hva vi gjør. De som er, vi er ikke noen programmeringskurs det her, men... Jeg går gjennom, jeg lager alle inntastede tallene. Så den oppgaven fra Dagens Næringsliv legger jeg inn. Så går jeg gjennom alle posisjoner med alle rader fra 1 til 9, med alle kolonner fra 1 til 9. Og hvis det feltet er kalt det sånn, er lik 0, da er det altså et ledig felt vi skal fylle ut. Og så forsøker jeg alle muligheter fra 1 til 9 i det feltet. Og så kaller jeg test, og den sjekker, er dette et mulig tall? Og her test som sjekker da horisontalt for C lik 1 til 9 ja, sjekker på alle kolonnene borte var en linje borte var hvis det tallet finnes da sier vi at nei, det er ikke en løsning for det tallet finnes fra før så det går ikke an og sånn gjør vi om igjen om igjen vi forsøker alle muligheter hva hvis vi har funnet vi kan også putte det femtallet i første kolonne. Da vil jeg finne at det gikk bra. Flytter vi totall i neste. Det går sikkert også bra. Men så lenge ute finner vi ut, oi, det går ikke bra. Da må vi gå tilbake igjen. Fjerne de tall vi har satt. Kanskje helt tilbake det totallet. Fjerne det. Beholde femtallet. Og så forsøke tretall i den kolonnen. Og så søker vi på nytt igjen. Så går frem og tilbake sånn. Så det tar litt tid. Det er noen sånn 30-40 000 på den enkle muligheten som prøves. Og så mye mer på den andre. Men om det går noen 100 000, går på noen sekunder. Du så at han, på den hjerterå så tok han kanskje 2 sekunder. På den andre så tok han kanskje 0,5 sekund. For å bruke maskinen må man ha en formalisering, som i sjokk, sudoku, eller med GPS. Og når du har en formalisering, så kan maskinen gjøre jobben fort og godt. Men fordelen med mennesker, det er at de kan operere uten formalisering. De kan operere utenfor skjema. Så skal du ha en bedrift i dag, så alle rutineoppgaver bør datamaskinen gjøre. Andre oppgaver kan mennesker gjøre, da må de ha stor frihet til å velge å gjøre en oppgave. For mennesker som gjør rutineoppgaver, det er sjelden lurt. Kanskje bortsett fra i servicenæringen, der man ser litt pris på å ha et menneske der. Vi kan ta beslutning på grunnlag av data. Vi kan bruke ufullstendige data og kombinere med erfaring, intuisjon og avansert mønstergjenkjenning. Vi kan altså sammenligne med tidligere tilfeller. Så når en lege stiller diagnose, så er det ofte ikke ut fra at han samler uendelig med datamengder om pasienten. Det måtte datamaskinen gjøre. Men fordi at legen ut fra
erfaring og noen data kan fort komme til en konklusjon. Og det å komme til konklusjon fort, det er bra, for da dør ikke pasienten mens du sitter og tenker, og veldig mye behandling er bedre jo tidligere du setter den inn. Og selvfølgelig, det her er viktig i daglivet, i forbindelse med ledelse, og for eksempel sette medisinsk diagnose. Så der tar det et lang tid før du får datamaskiner. Selv om datamaskinen kan hjelpe til, så er det nok mer effektivt, sånn som mennesker driver. Delvise formaliseringer. Her har vi en av Google sine biler. Tror jeg, eller i hvert fall en annen. De kan oversette naturlig språk, ta beslutninger og styre biler på vanlige veier, men langt fra 100%. Og problemet her er at hvis den bilen skal kjøre uten fører, så er det ikke greit med en 98% løsning. Du må ha en 100% løsning. Og du kan oppnå mye med begrenset innsats, men kreve alt, så gjør det langt mer. Så de siste prosentene er vanskeligst. Det er greit å styre en bil automatisk. Det er jo ganske greit. Du har bare sånne sensorer på hjørnet, og så trykker du på start. Og så går han, og hvis sensoren piper, så svinger han og kjører han en annen vei. Ok, du har ikke noen retning, han kjører hit og dit. Sånn som en sånn robot som fyker over gulvet for å støvsuge. Det er en måte å gjøre det på. Du kan gi en GPS, men i tillegg til denne sensoren har GPS og har kanskje en laser. Men problemet er å finne den 100% løsningen. Oversetning av naturlig språk er noe som datamaskinen ikke klarer. Jo da, du har sånne kvasiløsninger som du har i dag. Det er vel ikke 90%, men kanskje de klarer 70%. Men det er fordi Google har laget en veldig god løsning som baserer seg på cut and paste for oversettelser som mennesker har gjort tidligere. Så de finner liggende setninger som er oversatt før, og så klipper de inn ferdige oversettinger. Og som jeg snakket med de som er biler, kan kjøre på vanlige veier, men kanskje under alle forhold. For de krever en rimelig grad av formalisering av veien. Så hvis du skal bruke sånne biler, så vil det høyst sannsynlig bli i formaliserte omgivelser. Spesialveier som er laget for førerløse biler. Jeg tror motorveier vil kunne være det. Her er et annet eksempel på menneske mot maskin. Og det er litt artig, for det her så jeg i New York Times. Og det her laget vi for 100 år siden, så laget vi et program som gjorde akkurat det her. Ideen var, det er egentlig mynt og kron, vårt program. Her er denne der rock, scissor og altså den, hva det heter på norsk? Papir, stein og saks. Litt mer komplisert, men vi hadde mynt og kron. Så vi laget litt program. Ideen var, mennesker kan gjette hva datamaskinen kommer til å gjøre neste gang. Så jeg sier mynt, sier jeg, og så sier han kron, da vinner han. Hvis jeg sier kron og datamaskinens kron, så vinner jeg. Og så omvendt. Datamaskinen skulle gjette hva menneske. Så de konkurrerte mot hverandre på å si tilfeldige sekvenser av mynt og kron. Og det var sånn at en hadde, når en fikk en forsprang på 10, da hadde han vunnet. Og det var jo folk som, altså, en kompis av meg, han klarte, altså da klarte hverken datamaskinen han å vinne, de holdt på i evigheter, og han klarte, ingen av dem klarte å få ledelse på 10. Så han var flink til å tenke mynt og kron tilfeldig. De fleste av oss tapte på sånn etter 15-20 spill. 20-30 spill, kanskje. For da hadde datamaskinen funnet mønstret vårt i det programmet mitt. Det fant mønstret. For det er ofte sånn, først sier du mynt, og så neste gang sier du kron for å variere. Og så er det ikke så dum at du gjør mynt en gang til, og sier du kron en gang til, men da lager du et mønster inn i hodet ditt, og det klarte datamaskinen å fange opp. Og så hadde vi en professor fra Oslo, Ståle Andro, professor i matematikk, og han gikk og tenkte på de myntene og kronene. Og etter 12 omganger så hadde maskinen vunnet 10 ganger. Og han forsøkte å lage et eller annet avansert mønster, altså. Det er veldig artig, for du skulle tro at hvis du sier folk, si mynt, kron tilfeldig, så får du en tilfeldig sekvens. Det får du altså ikke. I det valgsystemet som de har i Norge nå, som de brukte på det stortingsvalget vi hadde på den dag, så det internettvalgsystemet, så hadde de kryptografert alle stemmene, altså kodet de, så ingen skulle se hvem som hadde avgitt hvilken stemme. Og så oppdaget de
at den krypteringen ikke var god nok. Det var mulig å gå tilbake igjen, for det var mønster i krypteringen. Og vet dere hva årsaken var? Årsaken var at vi har en del sånne tilfeldigtalsgeneratorer på en vanlig PC. Men de var ikke tilfeldige nok, de var ikke gode nok. Så hvis du trenger tilfeldige tall, så kan du kjøpe de fra Rand Corporation og andre som lager de. Og de da reklamerer med, vi har veldig gode tilfeldige tall. Vi ser på Lotto, sant? De har disse kule som hopper rundt omkring i denne boksen. Det tror jeg er en relativt god tilfeldig tallgenerator. Vi brukte jo datamaskinen en gang, men da ble det også sett på at det var mønster i de tilfeldige tallene, pengelotteri. Så det å lage tilfeldige tall er veldig vanskelig. Og det her er akkurat det samme som den 01, bare at det er noe mer avansert. Og det som er ideen her da, hele verden spør meg om det. Ok, skal vi be a veteran, sier vi. Play against a computer that uses data gathered from thousands of games of rock, paper, scissors versus other people. Ok, hva skal vi begynne med her? Ja? Du først. Papir. Yes. Da blir det du. Papir, ja. Nei! Din tur. Stein. Yes. Og så du? Saks. Hæ, vi slår han. Papir. Vi lurer han litt, skjønne. Saks. Skjønne, jeg tror vi kan vinne på den måten her. I hvert fall klarer det ganske bra. Papir. Yes. Og så du? Stein. Neste. Saks. Og så? Stein? Her gjør vi det veldig bra. Vet du hvorfor det? Jo, det er fordi at vi skifter personen for hver gang. Vi lurer denne her maskinen, for han tror at en person har et mønster. Nå skal vi gjøre det på en annen måte. Nå skal du få lov å komme med sekvenser, du. Bare du. Velge veteran, ja. Veteran må vi velge. Stein? Papir. Stein. Dårlig det her. Men du er veldig flink, for du beviser det vi egentlig skal bevise. Hva vil du ha nå? Saks. Papir. Da gir vi oss på fem. Men det var veldig godt gjort, for nå klarte vi å bevise akkurat det som poenget er, at du lager et mønster som maskinen klarer å finne. Du forsøker å si det tilfeldig, men det er et mønster her inne i bilen. Men når vi skiftet person hele tiden, så ble det ikke noe mønster. For hver enkel person tenkte på nytt igjen. Altså, vi skulle selvfølgelig få bevise den teorien, skulle vi gjort det her mange ganger med veldig mange spill. Det kunne hende være flaks at vi fikk et forspann på fem. Men vi ser det var ganske dramatisk forskjell på kjøringen her. Har du... Vil du fått noen forskjell når du, i tre første runder når du kjører stein og slår saks og slår papir? Altså, for å finne ut mønster til maskiner? Ja, det er jo selvfølgelig det motsatte, men altså, poenget er at
det som vi opplevde når vi lagde det andre programmet vårt tilbake på 70-tallet, det var jo det at de som tenkte, tapte. De som bare ristet på hodet og sa et eller annet, de vant. Hadde du brukt terning, og så svart, så ville det blitt uavgjort, sannsynligvis. Men ideen er at vi lager mønstre, men vi kan jo... her kan du krysse på den her og si what the computer is thinking. Ja. Han hadde altså, han ser på din sekvens, og så forsøker han å plukke ut. Det var et veldig enkelt program. Jeg leste om det i Scientific American, satt og programmerte det på kort tid. Og hadde vi det programmet, vi var veldig mye brukt, men de som tenkte mest, så sa matematikeren, de var dømt til mislykkes. Han kompisen min, han var litt sånn, så det var derfor han bare sa ting ut. Men nå skal vi forsøke en gang til, og så skal vi gjøre det som du sier, bør vi gi oss her. Rock. Paper. Nå lager jeg en sekvens, og ser hvor lang tid det tar for maskinen for å forstå sekvensen. Men selvfølgelig, det kan hende vi lurer nå. Fordi at det er ingen som er så dum å gjøre det her. Så han baserer seg på erfaring, men nå kan det hende, jeg skal se om han klarte å lære det nå da. En gang skal lett løse når du hopper over et steg og går til neste igjen. Nei, men han ender ikke klart til å fange mønstret vårt, fordi at vi har så torsket mønster at det er sikkert ingen av de andre spillerne som har... Mitt program ville fanget opp det her da, sånn 0-1-0-1, men nå tror jeg han har det. Kanskje. Yes. Så lang tid tok det før han. Det er fordi at han har nok erfaring fra folk som er mye smartere spillere enn det her da. Så har vi valgt en dum strategi, og da tar det lang stund før han oppfatter den da. Men nå har han den, nå vinner han hver gang, sant? Men ikke nå, for nå trykker jeg den en gang til. Da vinner vi. Så det er egentlig veldig enkelt, men altså det viser akkurat hvordan du kan lage sånne mønstre, og hvordan vi mennesker er lite flinke til å generere sånne tilfeldige tall. Men jeg var glad jeg fant den, for det er lenge siden jeg lagde et program, så jeg skulle finne det gamle programmet mitt, men jeg fant det ikke heller, altså. Ok. Datamaskinen trenger ikke gjøre jobben på samme måte som menneske. Gevinstmuligheten ligger ofte i å tenke helt nytt, løsskrive seg fra tidlig i verden, utnytte datamaskinens egenskap og lage helt nye løsninger. Vi skal ha masse konkrete eksempler på dette senere. Både hva man kan tenke nytt. Vi hadde jo eksempel med Toyota og Ford. Sant? Toyota som kuttet ut ordre, fakturering, mottakskontroll. For det var ikke nødvendig. De kunne bruke IT til å eliminere. Ford brukte IT til å effektivisere de prosessene. Toyota eliminerte de. Vi har et helt analog tilfelle. Jeg skal ha et møte på Osø på mandag. Like etter forelesning, og det vi da diskuterer blant annet, det er, jeg mulig har nevnt det her før, men den standardprosessen for propellblad er at du støper et propellblad, støper blad, så blir det maskinere roten av propellbladet, det er under der den skal kobles til akslingen. Og så er det maskinering av bladflate. Og så er det sliping helt til slutt. Gjøres da manuelt med en vinkelsliper for å effektivisere. Her lager man bladet litt for stort. Og her maskinerer man ned til det vi kaller nominelle mål. Det som bladet egentlig, hva som mål bladet skal ha. Og grunnen til at vi må lage det for stort er at det krymper litt i støpen som vi må ha litt å gå på.
Det vi ser mulighetene for er å gjøre sånn. Kutte ut den prosessen der. For vi trenger ikke lage nominelle mål, for det er noe som heter en ISO-standard, og den tillater ganske stor grad av fleksibilitet. Så vi har et program her, ISO-kontroll. Og hva gjør det? Jo, det ser på det bladet her. Det vet hva som skal til for å få det til å bli et ISO-godkjent blad, altså en standardblad. Og så finner det hva vi skal få det til med et minimum av sliping. Så de forsøker ikke å slipe ned et nominelle mål, det er vi blaffen i. For bladet er like godkjent, selv om det er litt for tjukt der og litt for tynt der. Det er bare visse krav du må oppfylle. Og så ser vi, hvordan kan vi oppfylle disse kravene slik at vi kan stemple dette bladet som et godkjent blad, med minst mulig sliparbeid. Det er dataprogrammet der. Det er et sånt brute force dataprogram, som jobber akkurat så etter Sudoku-programmet spiste dere i sted. Veldig enkelt lite program. Gjør jobben, kommer ut med en optimal løsning, sparer bedriften for 100 000 av kroner i måneden. Akkurat bygd på samme måten. Da har vi altså tenkt nytt. Vi bruker den fleksibiliteten som ligger i standarden til å unngå en veldig dyr operasjon, og den operasjonen her koster 8 000 kroner per time innen man ser til verktøymaskinen. Så det er store beløp å spare på å kutte ut den. Dette her er fremtiden på Propebla. Men du må ha det dataprogrammet for å gjøre det. Ok, tenk nytt. Eksempel, vi forsøker ikke gjenkjenne underskrifter på nett. Vi bruker PIN-koder, som er et eksempel på å tenke nytt. Den linken ligger der, så dere skal vite mer om hvordan det programmet fungerer. Da, ja, nei, vi begynner ikke på et nytt kapittel. Vi fortsetter på mandag, 7:15, da vi kom til kapittel 10. Da skrur vi av.